Aller først, har politikerne tatt fastlegeordningen for gitt I mange år? Ja, egentlig tenker vi kan si det slik en har I hvert fall ikke fått den politiske oppfølgingen som jeg mener at den fortjener og det som den trenger. Men nå skal den altså evalueres. Hva tenker du viktig å få til da? Ja, det en løser ingenting med å evaluere hvis ikke en vet hva en skal se etter og hva som en skal gjøre. Senterpartiet har levert inn et forslag I Stortinget nå der vi konkretiserer hva som vi mener må til, både I en evaluering og hva som kan skje nå med en gang. Det som viktig å se på evalueringen det jo finansieringssystemet og hva som må til for å få en bedre rekruttering, blant annet da utdanningsstillinger, type utdanningsstillinger, ALIS og så videre. Men en må også se på hele ordningen og oppgavene som der, og ja, hvordan det blir finansiert. Men en kommer jo ikke utenom at skal vi få dette til, så må det flere fastleger til. Og det trenger vi ingen evaluering for å sette I gang med. Det kan vi gjøre allerede nå. Vi kan få inn et mye bedre rekrutteringstilskudd I statsbudsjettet, og vi kan ta ansvar politisk fra Stortingets side. For en evaluering vil jo aldri komme ut med at vi trenger færre.